Ja, hei, vi skal snakke litt om et spill som heter Pokémon Showdown. Og det ligger jo på nettsiden pokemonshowdown.com. Og sånn som jeg har forstått det, så er det et fanmade Pokémon-spill. Laget av jeg er ikke helt sikker på hvem som lagde det, men det er mest sannsynlig noen eksperter på Pokémon. Det er sånn at når du kommer inn på sida her, så kan du umiddelbart ja, som dere ser nå, så er det jo masse tekst og sånn her, da. Men ja, du kan gå på TeamBuilder, og så kan du bygge deg egne Pokémon-lag. Jeg har, som dere ser her, allerede fem ferdiglaga Pokémon-lag. Vi kan lage et ja, jeg kunne brukt litt tid på å lage et nytt lag, da. Men poenget er vel at jeg har lyst til å snakke om hvor sjukt bra dette Pokémon-spillet er, da. Det er fullstendig gratis. Du kan spille det online. Her ser jo dere at det er 2500 som er online allerede, eller som spiller kamper. For det er jo et ja, slåssespill, da, i Pokémon-verdenen. Du bygger deg et lag, sant? Går på add Pokémon. Her får du opp absolutt alle Pokémonene som er så langt. Og du kan velge hva slags format du vil spille i. Du kan f.eks. velge om du vil ha, ja, det er veldig mange sånne ulike rangeringer på Pokémon, da. Der har jeg brukt tid på å systematisere hvor sterke Pokémon er. Du har f.eks. den som heter OU. Det står for Overused, som er som regel de sterkeste Pokémonene. Men så har du nok en kategori som heter Ubers, og der kan du da bruke deg absolutt alle Pokémon, sant. Ubers vil jo si at de på en måte er overpowered, sant. Det er for sterke Pokémon. Kan f.eks. si Mewtwo og Aegislash og ja, Mega Groudon. Pokémon som er sjukt gode, og nesten for gode til å bli brukt i vanlig, da. Så har du UU. Jeg tror det står for Usually Used, Rarely Used, Never Used. Ja, ikke helt sikker. Monotype, at du bare kan bruke en Pokémon som har én type, bla, bla, bla. Og så har du den kategorien som jeg pleier å bruke, da, som heter Anything Goes. Fordi da kan du bruke absolutt alt. Da er det ikke noen sånne regler for hvilken Pokémon du kan velge. Du kan velge alle Pokémon, og du kan ha så mange du vil av dem. Så la oss lage et lag, da. Da får du opp listen, sant. Og som dere ser, så er Mega Rayquaza er jo regna som kanskje den sterkeste Pokémon akkurat nå. Jeg pleier å trykke på her, ser dere ulike sånne statistikker, sant. Navn, type, abilities, bla, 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 osv. Hvis du trykker på BSD, så får du opp de beste Pokémonene, da. Og så kan du velge, og ja, det er veldig, jeg syns det er utrolig bra laga til, altså. Vi kommer snart til en kamp, dere skal selvfølgelig få lov å se. Ja, vet du hva, istedenfor å bruke lang tid på å lage et lag, for du må velge seks Pokémon, så vil jeg Det tar kanskje en halvtime hvis du skal gjøre det ordentlig. Så vil jeg heller vise dere da et ferdiglaga lag. Du kan gå på f.eks. Pokémon Team 5, som vi lagde nå for noen dager siden. Her har jeg valgt seks Pokémon. Det er faktisk masse stein-Pokémon. Du har Regirock. Du har Tyranitar, Inhilego, Golem, Diancie Mega og Volcarona. Så i tillegg til å velge seks Pokémon, så ser du at ja, du kan velge hvilket level de vil være på. De fleste velger jo level 100, men det er ulike taktikker. Du kan velge hvilket kjønn. Du kan velge rett og slett alt. Du kan skreddersy Pokémonene sånn som du vil ha de i kamp. Og det er jo det som gjør dette Pokémon Showdown så utrolig bra, da. Fordi at du kan gjøre det. Og her har jeg valgt disse, sant. De har ulike angrep. Stonehenge, Earthquake, Hammerarm, Ironhead. Ja, ulike sånne, sant. Pokémon har ulike typer, osv., osv. Og så må du gå inn på Her kan du stille inn For de som er litt sånn erfarne Pokémon, så er det er ikke bare å få deg opp på level 100, men det er òg det å stille inn hvilke skills, da, de skal ha mest av. Sånn som Volcarona, da er jo gjerne Special Attack regna som den beste. Eller du må ha mest av, og så videre, og så videre. Sånn at du kan stille inn sånne ting. Du kan stille inn hvilken type den skal være, sånne ting. Du kan velge mellom absolutt alle angrep den Pokémon kan lære. Du kan velge hvilken ability den skal ha. Tja. Jeg lurer på om jeg skal ha den, jeg, kanskje. Nei. Men ja,
Jeg skal ikke bruke mye tid på det. Man velger seks Pokémon. Når man har gjort det, så må man trykke på validate for å se om ditt lag er godkjent for anything goes, og det ser vi at det er, for der er jo alt tillatt. Men hvis jeg for eksempel tatt OU, så hadde det kommet opp. Ja, faktisk, jeg kunne brukt det der også. Og da tror jeg faktisk vi skal prøve det, for da kan jeg unngå å møte disse supersterke Pokémonene. Man går tilbake hit, man ja, trykker vekk Team Builder, man kommer til Home, og så må man da, her er da selve kampsystemet da. Ja, og da skal vi ta OU for å møte folk der. Nå har jeg valgt et lag, trykker Battle, og så begynner man en kamp. Jeg synes det er et utrolig bra laget fanmade-spill da. Og nå får dere straks se grafikken da, for å se om det lever opp til det. Kanskje ikke like bra. Ja, her er det. Like bra grafikk som i de aller nyeste Pokémon-spillene. Men det holder et ganske høyt til grafikknivå, vil jeg si, i forhold til ja, Pokémon-universet da. Det er jo på nivå med generasjon 6 nesten. Ja, man trykker timer for de som vil ha tid, sant? Der er han jeg spiller mot. Du kan se hva Pokémon han har. Du kan... Nå skal jeg ikke... Skal dere få se en kamp da? Skal dere i mellomtiden snakke om hvor bra jeg synes dette spillet er? Ok, han valgte Poison. Ja, altså Pokémon er jo et enormt taktisk spill. Det er ikke sånn bare at alt er så enkelt som man skulle tro, sant? Det er mye du må sette deg inn i. Og der ser dere at han leste meg, ja. Så ja. Det er mye man må sette seg inn i dette spillet, sant? Mange ting å ta hensyn til. Ja. Og man skal jo da selvfølgelig bekjempe fienden. Ja. Og det er veldig gøy, rett og slett. Og selv om dette ikke er laget av Nintendo akkurat, dette spillet her. Nei, svarten. Han brukte bulk-up. Så er det, ja. Og så er det veldig bra laget til. Og man får opp veldig nøyaktig sånne ting og tang da. Så jeg anbefaler virkelig, hvis du er glad i Pokémon, og hvis du liker veldig godt den kompetitive biten av Pokémon-universet. Kom igjen, Tyranitar. Nei, det ser ut som jeg kommer mot et smelttapp i denne kampen her, kanskje. Vi får se. Ja, hva skal vi gjøre mot denne her da? Vi får nå prøve oss på... Ja, det kan se ut som jeg ikke kommer til å vinne denne kampen. Ja, nei, altså hva mer skal man si? Jeg synes det jeg gjentar meg selv, men det er utrolig bra lag og spill, og jeg anbefaler virkelig. For det, hvis det er en ting Pokémon-spillet mangler litt, synes jeg, så er det den enkle tilgjengeligheten for å møte andre i online battle. Det har alltid vært litt krunglete, synes jeg, på Nintendo DS Pokémon-spillene. Her har du altså, som sagt, bare gå inn på nettet, sant? Spill. Du kan møte folk, du ser det 2500, sant? Og du kan chatte med han, du. Sant? Det er rett og slett mye man kan gjøre her. Grass steel. Oi. Jeg kan jo nevne at i tillegg til å spille, nå spiller jeg på en måte med alle Pokémonene da, så finnes det jo en, du kan for eksempel, hvis du er fan av de eldre generasjonene, men ikke så glad i de nye Pokémonene, så kan du spille mot for eksempel generasjon 1 spill, du kan spille mot generasjon 2 spill, og så helt opp til ja, generasjon 7 da. Så det går an å stille inn på en måte hvor mange Pokémon du skal møte, og i hvilket plattform du har lyst til å møte dem. Og det er jo en bra ting for deg som kanskje er litt eldre travere, som har vokst opp med Pokémon, og ja, er mest fan av de 150 første, kanskje. Så kan man altså gå tilbake og ja, gjenoppleve den type spillgrafikk, da. Ja. Så det er smak og behag. Det har virkelig gjort en god jobb. Jeg anbefaler absolutt. Nå skal vi se ferdig kampen her. Det går mot tap, som dere ser. Men jeg har det gøy uansett, og ja, jeg kunne sikkert gjort det bedre. Svarten. Men nå kommer han her. Han er jo ganske god. Skal vi se. Kom igjen nå. Ja da. Raskere var vi også.
Det er en del kule nye Pokémon. Det er ikke bare de gamle som holder et. Sånn som den har fint design. Den her synes jeg er ganske stilig. Den er grass, ja. Leaf Storm, ja, svarten. Ok. Nei, men løp og spill. Ja, det er bra. Glemte kanskje å si det, men dette spillet her er verdt en... jeg vil si at det er en... det skal få 9 av 10. Man skulle kanskje tro at jeg skulle gitt det 10 av 10, så er det bare positive ting. Men skulle det fått en perfekt score, så måtte det ha gjort litt mer jobb med grafikken, synes jeg, i Pokémon Showdown. For nå har jo du, sant, Pokémon Shield and Sword kommet, som setter en ny standard. Jeg forventer kanskje ikke at det skulle ha så bra grafikk, men at jeg kanskje kunne gjort det like bra som Sun and Moon, og litt mer fargesprakende, litt mer artig lyder. Og litt kulere effekter, rett og slett, i forhold til Pokémon-angrepene, da. For det kan se litt sånn kjedelig ut av og til. Men ellers har de gjort en veldig god jobb, så det spillet får 9 av 10. Sterk 5 er altså. Det er gratis, sant? Altså, en drøm for Pokémon-fans. Ja, så sånn er det.